Vi Fantastisk Osberget, og vi et annerledes designbyrå. Hulk Smash! Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på en reise der hvor ingenting umulig. Reklame handler ikke bare om å få ting til å se bra ut, men det handler også om å fortelle den gode historien. Som design- og kommunikasjonsbyrå så står vi ikke for bare god design. Det er like viktig at språket er godt for å oppnå en god kommunikasjon. Vi kutter dårlig språk. I denne bransjen er det veldig viktig å være oppdatert både når det kommer til design og teknologi. Det er viktig å ha kløene ute. Vi skal ha fantastisk glade kunder, det er noe vi brenner for.